This is the intro. Ja. Her er gutta. Velkommen til cringe.no. Nå er jeg her med Philip, og vi skal overraske Magnus. Han vet ikke at vi kommer. Egentlig skal han til meg, men nå drar jeg til han, for jeg føler meg litt savage. Men vi hadde ikke dritt å gjøre. Jeg, i min, ja, sponsa, jeg er kleit. Jeg klipper det her da, det er ikke sånn. Sponsa av Gymshark. Og noen sånne rock-greier. Nå skal vi surprise meg. Vær klare for noe helt syk reaksjon. Ja, fy faen, jeg kommer til å bli så prank, ass. Ok. Nå må vi hjemme oss, Philip. Nå må vi ta det rolig. Hva faen? Hva faen, nå avslører han, vet du. Avslører han. Pappa, han avslører, altså. Hva skjer, bror? Hva skjer? Hallo? Hei. Jeg er ikke her. Oh shit, det er noen prank han, bro. Jeg er i byen. Det var raskig. Logger du? Ja, bro. Sjekker. Vi skulle egentlig surprise deg. Jeg kommer nå. Å. Ah. Det var en savage prank. Hva for sånn har du, gutta? Det var en ordentlig savage prank, ass. Dette er byen til Håkon. Ja. Sånn er det. Nå skal vi ringe på døra hans. Tror vi det? Jeg bare åpner opp. Savage. Hva er det fordi? Savage. Hallo gutta. Hallo bror. Hva bruker du rann til greier? Skikkelig. Du er rask, altså. Slipper ikke noe minne. Filmer du dette om, Philip? Ja, ma. Ok, bror. Hva da? Hva? Betalt for. Ha da! Ha da! Ha da! Det var savage, ja. Always plug! Merch link in bio! Hvem av oss har filmer kamera av bilen? Få med bilen. Jeg må. Dette er den nye bilen min. Veldig fin, bro. Men nice, det er en jet, bro. Det er fint, bro. Ja, bro. Fint, bro. Mamma får etter ut av. Vil du ha kameraet ditt da? Ikke her. Nå skal vi på skolen. Ja. Det var syk edit, ass. Transition, bitch. Det er det, bitch. That would be cock. Filmer du nå? Ja, man. Jeg har kjøpt meg en ny bil. Car review. My new car. Fun mail. Nei, fun mail. Hæ? Du sa fun mail? Samme av det. Det er thumbnail. Thumbnail. Nei, ja, det har vi ikke! Bilalarmen gikk nettopp av på noen biler. Jeg tror det var noe som hadde på seg litt for raske shades. Eller hva tror dere, folkens? Ja. Men, den var grov. Fy faen, den var grov. Den var grov. Ja. Ja, nå sykler vi. Skal vi til GG og ta en is? Det er gutta ditt. Kjøpte meg en ny by, gutta. Ja, vet jeg. Nå er vi i byen.
på gågata. Gutta, vet du. Gutta. Klokka er sånn 11, tror jeg. Klokka 11? 11. Klokka 13 på 10. Å. Ikke bra å la oss være så jævla kul. Jeg sitter på den greia her. Så driver jeg editor, faktisk. Det er vlog life is no joke, gutta. Jeg driver og editor til og med når jeg satt på skru på kula. Og når jeg satt der på bensinstasjonen og masse greier, ikke sant? Det er gutta, vet du. Gutta. Det er ikke 17. mai. Det går i byen av noen. Det er ikke 17. mai. Det er ikke det. Nei. Gamle mekkeren, gutta. Hva er mekkeren for den? Jævla kjørt det. Hva har jeg tenkt? Så nå driver vi og sykler, eller tar litt en liten tur nærmere Grålum. Fordi nå begynte det å bli masse junk folk her. Men jeg begynner å sykle da! Magnus er ikke mye til hjelp. Så sånn er det. Så det som da... Åh, shit, ass. Shit, ass. Jeg er redd for at jeg skulle miste cammen. Åh, faen. Nå skjer det. Åh, faen. Dette her er null joke, gutta. Nå sliter vi. Jeg vet da, faen, jeg skal snakke om egentlig, ja, men... Faen. Nå har vi suttet oss på del. Gutta, vi. Del? Fy faen, jeg har sagt mye gutta i vloggene. Så nå kommer jeg nettopp hjem, gutta. Jeg kan vise meg hvilken klokka er. Faen. Ser vi ikke den, men den er jo grei. Fokusere. Jeg vet da faen. Ser vi ikke en dritt, jo. Nei, det var køddevloggen min nummer to. Buying my dream car at age 14. Jeg kjøpte en Lamborghini, og så kjøpte jeg en Audi. Så det er chilleren, liksom. Ja. Så lik og abonner på kanalen min. Så kanskje jeg skal poste litt mer videoer, mer kanskje pranks og sånn. Jeg har noen bra ideer for fremtiden med pranks hvis jeg skal drive med det, så da gjør vi det. Så kommenter på hva dere synes jeg bør gjøre fremover, men jeg bør først med vlogs, eller om jeg skal drive med å pranke folk. Pranke mamma, for eksempel. Kødde med mamma mi etter å bli forbanna. Jeg kan gjøre begge deler også, det er bare å skrive. Gi noen eksempler, gutta, og kanskje jenter. Ja. Så, snakkes. Roll the outro, hva faen, jeg har ikke outro. Ja.